Helseministeren etterlyste mer begeistring i Stortinget for denne reformen. Og jeg vil si at helseministeren har et stort ansvar for den manglende begeistringen selv. Fordi hvis helseministeren hadde evnet det som hun ber helsetjenesten gjøre, nemlig samhandle med opposisjonen om denne reformen, så hadde det kanskje vært en tverrpolitisk begeistring vi hadde opplevd her i dag. Så var også helseministeren inne på dette med at en hadde droppet 80-årsgrensen og innført medisinske diagnoser i stedet for. Vel, medisinske diagnoser som i all hovedsak rammer eldre mennesker, noe som ikke minst kommuneøkonomiproposisjonen beviser når regjeringen fordeler disse 4,2 milliardene etter alderskriteriet. Og dette er ikke noe som opposisjonen har funnet på egen hånd. Regjeringen nedsatte en ekspertgruppe med noen av våre fremste innenfor eldremedisin, både fra spesialisthelsetjenesten og kommunehelsetjenesten, som konkluderte med å advare mot denne modellen, og hadde nøyaktig den samme begrunnelsen som opposisjonen, nemlig en økt fare for at eldre mennesker blir holdt tilbake for lenge i kommunehelsetjenesten, noe som allerede er et problem i dag. Jeg prøvde, og representanten Per Arne Olsen også prøvde å få helseministeren til å bekrefte hvilket tidspunkt rettighetsfestingen av brukerstyrt personlig assistanse kommer. Det lyktes vi ikke i. Så jeg vil nå utfordre de som står bak forslaget, fordi helseministeren var veldig nøye på at hun skulle følge opp forslaget, om å anslå om det vil være mulig å få rettighetsfesting av brukerstyrt personlig assistanse i løpet av 2012. Og grunnen til at jeg er opptatt av dette, det var at Stortinget hadde et tilsvarende anmodningsvedtak i 2004, som ble fulgt opp av Bondevik-regjeringen, der jeg stilte spørsmål etter regjeringsskiftet til helseminister Brustad om når regjeringen ville komme tilbake igjen med en rettighetsfesting. I oktober 2005 sa den daværende helseministeren, sitat, «Jeg er tilfreds med hovedinnholdet i forslaget som er skissert i stortingsproposisjon nummer 1 fra den avgåtte regjeringen Bondevik, og, sitat, tar sikte på å følge opp dette i et høringsnotat med det første.» Det er 6 år siden en tidligere helseminister sa dette, som den nåværende helseministeren i realiteten sa akkurat det samme som i dag. Og jeg ønsker ikke at det skal gå 6 nye år før en får en rettighetsfesting av brukerstyrt personlig assistanse. Så det vil være en stor fordel om de som står bak dette anmodningsvedtaket fra Stortingets talerstol i dag, kan garantere at det blir en lovfesting av brukerstyrt personlig assistanse i løpet av 2012. Hvis ikke kan ikke dette forslaget som vedtas i dag oppleves som noe annet enn en ny trenering av en sak, der det fort kan gå nye år før dette blir vedtatt.